Sykehusene klarer ikke å behandle pasienter så raskt som de skal. Antallet brudd på tidsfristene ved norske sykehus har økt med over 100% de siste to årene. Ved utgangen av oktober sto over 26 000 pasienter på venteliste, og der sykehusene har brutt sin egen behandlingsfrist. Høyt tempo og lange ventelister ved norske sykehus. Legetillitsvalgt er bekymret for sine kolleger. Legene i dag forteller at de opplever seg hardt presset i forhold til alle arbeidsoppgaver de har. Og vi ser også at mange leger slutter i sykehusene. Ved utgangen av august 2021 brøt norske sykehus sin egen behandlingsfrist nesten 13 000 ganger. På samme tidspunkt to år senere var tallet nærmere 30 000, altså 130% økning. I denne toårsperioden økte antall henvisninger til sykehusene med 3%. Hvordan forklarer du den veldig store økningen? Det henger nettopp sammen med den veldig store økningen i antall pasienter, og særlig innenfor psykisk helse etter pandemien. Vi har noen områder hvor det har vært en økning på over 20% i henvisninger til barn og ungdomspsykiatrien, og det er klart det legger press på tjenestene. Men den erfarne legen sier de før hadde andre virkemidler for å få ned køene. Ekstra poliklinikker om kvelden, ekstra røntgenkjøring om kvelden, det er det ikke lenger økonomi til. På hvilken måte tror du dette har sammenheng med at dere skrotet ordningen med fritt behandlingsvalg? Det antas å ha en liten sammenheng med fritt behandlingsvalg. Den ble evaluert av Erna Solbergs regjering og fant at den hadde lite effekt på ventetider. På Stortinget er lederen for helse- og omsorgskomiteen utålmodig. Her er det mange pasienter som må vente lenger enn det som er medisinsk forsvarlig. Det er alvorlig, og det må regjeringen gjøre noe med. Den tillitsvalgte overlegen har et budskap til regjeringen. Jeg tenker at grunnen til at vi ikke får tatt unna henvisningene er fordi at det er for liten kapasitet i sykehusene.